ファルのフライヤーズにやりました。8så Jesu Kristi navn taler til de smerte om tilslivet nå. Ryggen, så er ryggen hvor han skal rytte sammen av nærmestmennikere og slitte av muskelsenhet som ligger med det. Fordi det veldig mye bra. Ok, så kjenner du etter. Altså, det gikk bort, hva faen? Hæ? Det helt bort? Ja, hva faen? Unnskyld. Ja, men det greit for deg. Det helt ok å være... Så enkelt. Ja, det var bra. Men det går? Ok, hva heter du? Safa. Safa? Ok. Safa, hun har mot i ryggen, og nå skal vi peke på ryggen hennes. Alle de disse smertene, de skal slippe tak i den nå. Kjennet det? Nå. Forstått det? Putain, je te jure, fais... Ok. My god. Oh my god. C'est quoi cette merde, mec? J'ai senti genre une vibration dans mon dos. À faire de la kebab, je suis dans ma barre. What? À la peine, what? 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 Something. Something went. Je sais pas. But is it still pain? Is there still pain there? No? Yes. If you put your hand here and it's the mic, I will put my hand on your account. Okay. Okay. You have pain right now? Yeah, it comes in. Okay, I speak to the pain. You right now. Okay, go. Ah shit. What the fuck? Wait, what? I don't feel it like it's gone, like, uh-huh. What the fuck? Det er venstre beinet der. Det litt kortere. Ja. Hva heter du? Ida. Ok. Det jeg gjør nå, det skal tale til venstre bein. Da tar jeg til at det kommer ut nå. Kom ut. Helt ut. Jeg taler til, har du rom til ryggen? Ja. Jeg taler til smertene i ryggen. Det som foresaker at du skal slippe taket nå. Beinet kommer helt ut. Helt ut. Slipp taket. Alle smerter slipp taket. Rygg, all skjevhet, rett opp. Ok, der det ligger langt. Ja, det kan bli det. Der det ligger langt. Skal jeg la det gå forbi? Forbi? Ja, med. Venstre bein, gå forbi nå. Enda mer. Mer. Enda mer. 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 Enda mer. Ok, høyre bein kommer etter og blir like langt. Nå går jeg forbi. Høyre bein går forbi. Enda mer. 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 Se her. Venstre bein kommer ut og blir like langt som nå. Du er lenger, ja. Det er videre du vokser. Det er bare å se. Nå er vi ferdig. Bare å se om det er like langt. Er det like langt? Og så reiser du deg opp, og så sjekker du ryggen din. Ok. Er det like langt? Jeg vet ikke. Hadde du noe vondt? Litt. Ok. Ja. Det kjenner du noe. Nei. Nei, men tryller ikke. Det er Jesus. Okay, her har vi en gjeng med flotte ungdommer. Så har vi Marte bare... Nei. Frida, som har bursdag i dag. Og det skjedde noe spesielt med deg. Vi ba for beina dine. Og ryggen. Fortell. Før så hadde jeg skade i ryggen, og ryggen der gikk, og la meg med. Men nå virker det å være helt fint. Så jeg har vokst noen takk med. Beina vokste ut? Ja. Begge to. Andre kan fortelle. Har du lyst til å fortelle hva som skjedde med deg? Ja, det var vel litt det samme. Jeg hadde noen trigger, men nå, jeg kjenner det ikke nå. Og øynene mine så finner. Og så bare ba vi for noen andre her også for beina som vokste ut. Du vokste ut, og du. Ups. Så kult.
Det var en helt ny erfaring for dere, ikke sant? Ja. Ja. Men det var spennende. Det var så spennende. Ja. Ja, så bra. Ok, takk skal du ha. Bare hva det for noe som har skjedd? Det en, det brudd I det brudd. Foten. Ok. Ja. For det lønne så var det en som hadde brudd på 3 dager siden. Ja. Smerte på den først, ja. Så var jeg en gang da fikk en kraftstyrke. Ja. Ja, ja, jeg grønner jo selvfølgelig. Ja. Mye smerte har du nå? Det ikke noe sånn. 1-10. Nå det 20, kanskje. Ok. Men jeg takker deg for Rune. Tusen takk. Så bare betaler jeg disse smertene om å forsvinne. Faller til bruddet. Den skal bli 100% tilbredet. Alle senere muskler. Den skal bli tatt. Yes. Kjenn etter. Du må kjenne etter. Ok, her Cornelia, ja. Og du har magesmerter. Ja. Smertene ligger på rundt 8 ja. På den skalen, altså 7-8. Ja. Ok, hva skal? Ja, litt. Kjenner du etter? Oh my god, det begynner å bli bedre. Det blir bedre? Ja. Går det nedover? Ja. Si fra når du slipper. Helt. Jeg vil si helt varm, jeg kjenner hva som skjedde. Forsvinner. Så nå slipper smerten, ikke sant? Ja, litt igjen. Det blir litt bedre. Ja. Jeg blir liksom litt sånn varm I magen, liksom. Eller det var noe sånn... Ok, hvis du... Skal jeg be en gang til, eller? Ja. Skal jeg be en gang til, så må du være 100%. Ok. Ja. Ja. Gud! Nå det forsvunnet. Ja. Du hadde ganske vondt, og du sa at du egentlig bare ønsket å dra hjem. Ja. Ja. Det var ganske ille. Ja. Men nå det bra. Ja. Ikke det fantastisk, da? Jo. Å, herregud. Hva skjedde nå? Awaken my soul. Come away. To hunger, to seek, to thirst, awaken first love.